Metodistkirken oppsto på 1700-tallet. Det var en mann som het John Wesley. Han var anglikansk prest og opplevde den industrielle revolusjonen, hvor mange mennesker kom til London og var gruvearbeidere. Og han kjente på en omsorg og smerte for disse menneskene, og opplevde at den anglikanske kirken, som han selv var prest i, ikke hadde den samme omsorgen. Kirken var litt for borgerskapet, og disse arbeiderne, de ble litt dårlig verdsatt. Så han la stort engasjement i å forkynne evangeliet for disse skitne, kanskje litt alkoholiserte menneskene, fattige, og representerte på en måte en litt annen kirke enn det som var vanlig i den anglikanske kirken den gangen. Det som førte til at det faktisk ble en metodistkirke, for John Wesley ønsket ikke egentlig det, det var at han fulgte med det engelske folk over til Amerika, da det var alminnelig å dra til Amerika for mange engelskmenn også. Og det kom til et punkt hvor han plutselig begynte å ordinere sine predikanter. Og det er klart at da har man brutt med en kirke, når man som vanlig prest plutselig begynner å ordinere. Men i metodistkirken var det viktig at for å døpe så måtte man være ordinert. Og de trengte rett og slett prester til å drive kirke i Amerika. Og det var via Amerika at Norge fikk metodistkirken. Det skjedde 100 år senere. Da var det en sjømann som opplevde denne bevegelsen, og opplevde en helt annen type forkynnelse enn han var vant til, en mye lettere, gladere kristendom. Og han skrev faktisk et brev, et kjærlighetsbrev til kjæresten sin, og fortalte entusiastisk om hva han møtte der. Og da var det flere i Østfold som skrev til han, altså, kan ikke du komme hit og få med deg denne måten å drive kristendom på? Så det var faktisk en slags misjonsbevegelse fra Amerika som startet metodistkirken i Norge. Den gang så den norske kirke helt annerledes ut enn den gjør i dag. Og jeg har mange ganger tenkt at det er ikke sikkert metodistkirken hadde oppstått i dag, når den norske kirke ser ut som den gjør. Men den gangen så var også den norske kirke veldig mye mer for borgerskapet. Og metodistkirken appellerte til arbeiderbevegelsen på en helt annen måte. Så når folk spør hva er forskjell på metodistkirken, så sier de ofte i motsetning til den norske kirke, for de tror kanskje at vi har gått ut av den norske kirke i protest mot det og den måten å tenke teologi på. Men der det er forskjell på metodistkirken og den norske kirke, der er det gjerne fordi vi har oppstått fra den anglikanske kirken. Så vi deler faktisk mye av menneskesyn og nådeforståelse med den katolske kirken, fordi den anglikanske kirken var mer katolsk enn det vi er vant til her i vår kultur. Og teologisk så er det da en vekting, nærmest en identifikasjonsmarkør, som handler om den helliggjørende nåde. At nåden også er en Guds kraft til å elske sin neste. At man faktisk kan få hjelp til å gjøre gode gjerninger. Men jeg tenker at den helliggjørende nåden også handler om at man utvikler seg gjennom livet, også kan forandre sin teologi, kan forandre sitt menneskesyn, kan forandre syn på samfunnet, og at man altså er i en utvikling hele tiden. Og John Wesley sa en sånn slagord at Gud kan gjøre mer med synden enn å tilgi den. Sånn at det var hele tiden en prosess, det å bli kristen, at man ikke kun opererer med denne tilgivelsen, som jeg synes egentlig er forferdelig viktig, og som er frigjørende og helsebringende. Men denne etikken blir altså en veldig viktig del av troen i metodistkirken. Det er den også i andre kirkesamfunn, men i metodistkirken blir den vektet veldig. Så jeg har mange ganger tenkt at på 70-tallet så var det en del ML-ere som ble muslimer, fordi de endelig fant en religion som hadde både tro og politisk engasjement i seg.
Og da tenker jeg at hvis de hadde kjent til metodistkirken, så kunne de like gjerne blitt metodister. Det er en litt annen måte å tenke på når det gjelder etikk, som skiller seg litt ut fra det vi er vant til av kristendom i Norge.